Så kommer det frem at nå er det at BBC anslår at der i Kina er omtrent 2 millioner kinesere som er sysselsatt med å overvåke internettbrusen, bruken til de, ikke brusen. Neida, nei, Freudian bruslipp. Ja. Jeg har så lyst på brus. Ja, neida. Nei. Gjør det mer sånn. Humorprogram basert på at en av deltakerne sier noe feil, og den andre plukker det opp, hvorpå vunnet, alle begynner å le og kose seg. Vunnet folkeprisen mange, mange, mange år. Jo, det kjøpte jeg, og bar det hjem, og det jeg har lært... Fra Furuset? Nei, jeg putta det i bilen, kjørte det den lengste strekningen, måtte bære det fra bilen og inn. Men det, rapper, eller? Det ene jeg rapper. Men så måtte du skru den opp. Jeg merker at jeg har... Vet du hva? Jeg har litt feil på nese i dag. Har du hørt det nå? Nesefeil! Ja, det kan hende det kommer, da skal jeg bare fortsette å prate i hvert fall, for det er det som er trikset. Jeg bar det inn, og klok av skjede, så har jeg lært. Det er ingen skade skjedd, ingen skjedeskade, det er det. Du kan ikke si klok av skjede, det er ikke lov. Ganske godt sagt. Hva skjedde? Klok av skade, så hva skjedde, Tore? Jeg lot vær å skru opp på bordet. Fantastisk historie. Fordi... Han, mine damer og herrer, han lot vær å skru opp bordet. Nei, som jeg sa... Jeg, legen, kunne fortelle meg at om et fascinerende fenomen når det gjaldt mitt... Vær snill. Penis, slapp av. Vær snill. Ikke kall meg penis, da. Det var det første du sa på sendingen. Penis. Nei, jeg sa noe. Du skal ikke kalle deg penis. Nei. Greit, i hvert fall... Jeans, nei, det tror jeg ikke de gjør. Jeg tror ikke de bruker gutter når de tar bilder av frontpartiet. Det er bare når det er ass-partiet. Ja. Det er ditt parti, er det ikke det? Det. Rumpepartiet. Hvis du skulle stemt på et parti, ja. Og hvis det fantes, hadde du stemt på det. Yes. Oh, yes. Ja. Jeg lurer på sånn utenrikspolitikken til... Partiet, faktisk. Nå hadde jeg et morsom vits på gang. Jeg lurer på hvordan utenrikspolitikken til... Utenrikspolitiet? Ikke gå vær sånn. Da styrer dere sendingen videre. Du skutter videre. Du klarer det åpenbart ikke, så det er bare å gå. Nei, men han har prestasjonsangst nå, for han skulle stramme det opp litt nå. Programmet skulle bli tightere og bedre. Så ble det verre enn noensinne. Ja. Har du et dilemma, sender til 1987 kodord resepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no, og det jeg lurte på var... Utenrikspolitiet, hva gjør de? Hva slags utenrikspolitikk Rumpepartiet har? Ja. Du trenger ikke å si noe mer. Å nei, der er punchen din. Jo, ja. Ok. Vi skal snart sparke i gang den andre Radioen er din posten i historien. Vi hadde forrige uke, så var det en lukke låt, var det? Så er det We Are The World. En sang. We Are The World. Yes. Ja. Det var vanskeligere enn jeg trodde. Beklager professor 1 og 2, men ja, det var mye vanskelig for jeg. Har du en til, Lore? Ja, det er korten. Det er fint, jeg har en korten som jeg må ta til. Ja, du elsker vitser, Steiner, det er så godt å se. Jeg fryder meg. Astrid har sendt inn. Hei, Astrid. Likheten mellom et IKEA-møbel og en blandine. Blandine. Når du endelig har fått med deg spektakel hjem, går beina fra hverandre, og du skjønner at det mangler et par skruer. Det var kjempebra. Ja, det er ikke gjerne, altså. Jeg skal ta en her fra en... Så kortere, det ser som boots når jeg har... Er du cowboy, eller? Nei, de er kjempetøffe, Her, så er det, altså, det er korte, men det ser som boots når jeg har bukse over, ikke sant? Og så er det glidelås, som jeg har tatt den av nå for at jeg skal få høre lyden. Og dette er jeg veldig fornøyd med. Det hender jo på å skrive stavekontroll, så skifter man jo ut et med du. Ja, det skjer. Nei, de var helt ærlig, fine. Ja, jeg synes de var kjempefine. Vi legger TV2 litt bak oss nå. Det kan vi gjøre. Og så skal vi snakke litt fremover. Hva skjer fremover i denne sendingen? Hva sa jeg? Fremover. Det er nok for oss. Det er det vi synes er gøy. Altså, det som skal skje fremover, er at vi skal blant annet ta Fleipolini, og det blir litt spesielt i dag. Det heter ikke det. Fleipolini eller Faktorama. Fleipolini eller Faktorama heter det. Men hva, det er du som er ansvarig i dag, Børte? Snipp seg en gang til. Du, altså, hvis det ikke hadde vært for meg, så hadde dette vært bare sånn, det er to voksne folk sitter og fniser i studio. Ja. Det er derfor jeg er livlig når jeg får tekstmeldinger om morgenen, tenker jeg, nei, nå kan ikke Steiner komme. Hva i helvete skal Bjørte og jeg gjøre? Jeg er ankeret. Ja, det er det du kan godt si. Jo,
Så når du er i London, snakker du med Gud og Værmann fordi du kan engelsk? Jeg snakker mye med Gud. Hvis det er noen som snakker til meg, eller snakker på en pub, eller noe sånt. Så er du ikke avvisende til samtalen? Ikke avvisende til samtalen, i det hele tatt. Er det så mange som begynner å snakke med deg, Bjørte? Ja, på pub i England. Det er masse folk som er mye mer åpnere der og begynner å snakke med deg. Jeg får reise med dere begge. Jeg har vært i London med dere begge. Hva er det dere lever nå? Ja, men det er jo deg. Når var det bare i London sammen med oss? Jeg har vært i London sammen med dere på P3. Ja. Hva er det nye humoren med å holde seg for nesen og snakke og late som på telefonstemmen? Det har vært morsomt i årevis. Ja, det kom brått tilbake nå. Han klemte nesa si før han var ferdig med setningen. Bare for å vise at det ikke er noen kjiping og sur type skal gjøre det, ja. Kjempegøy dette her. Hold da for nesa snakke med telefonstemmen. Bla, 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 bla. Jeg har vært i London sammen med deg. Vet du hva? Skal jeg være helt forbannet ærlig med deg? Hvis man kunne på en måte få Bane med i de Olsenmannen-filmer som allerede er laget, så er det en filmserie jeg gjerne kunne sett igjen. Tenk deg Bane! Ja, men husk på at Bane, han er fortsatt med i den andre Batman-filmen, det er bare Hermann som kommer og forstyrrer, og det kunne vært litt artig... rart. Det er artig det. Jeg tror det var like artig om han var med i Batman-filmen. Det er derfor vi skal velge hvert vårt her. Jeg lurer meg å gå for Hermansen igjen derfor. Si at jeg valgte Linni Meister, og grunnen til det er at jeg er en av de som er litt gammeldagse når det kommer til hvilken leveregel man skal leve etter, og jeg lever etter leveregelen, vær deg selv. Leveregel? Ikke, vær så snill. Så knekker jeg trynet ditt i 1000 biter. Vær deg selv, og jeg føler kanskje at Linni Meister, selv om hun er en skrulle av dimensjoner, så er hun mer seg selv enn det Ayla er. Helt enig. Det beste argumentet jeg noensinne har hørt deg fremføre. Begynte å bikke over til Linni? Ja, men jeg har aldri vært noe Ayla igjen til jeg. Nei, ok. Hallo, gutta. Ja, ja. Feil sagt. Ja, også tenk jeg også. Hvis det kom en VIP. Ja. Hva skulle du si noe? VIP eller... Nei, jeg skulle ikke si noe. Nei. Hva er det du skulle si egentlig? Nei, jeg skulle bare si... Hvilken vits har du når folk sier VIP? Hva sier du da? VAP. Ja. Virre, kunne også sagt. Ja. Nei, det er klart at hele flystrafikken skal stoppes på grunn av et sykt barn. Det er jo veldig hårreisende, synes jeg. De burde ha en ordning, egen ordning, der det kom sånn au-pair-vakt vaktordning, hvor au-pairer ble sendt ut til syke barn. Au-pair og egen ordning, det er utrolig mange. Egen ordning? Egen ordning. Ja, egen ordning. Herregud, jeg mistet det. Det glipper for meg. Ja, begge år. Det glipper for meg. Navnedagen er etter en av de mange martyrer under keiser Nero. Konstantina ble drept i år 67, og det er også katolsk minnedag etter abbed Konstantianus. Nei. Konstantinus. Dette her er ikke noe info. Det er info som går... Jeg sier det som disse tusen. Det er info som går inn av det ene øret, og ut gjennom det andre. Mikrobikini er jo et helt utrolig fascinerende plagg, ja. Som jeg mener, er for lite. Jeg mener at det vil ikke holde, altså hvis du har vært på bommelommetoalett, gjort ditt fornødende nummer to, så betyr ikke en mikrobikini at det vil holde jeansen din ren for, hva skal jeg si, overflødige ekskrementer. Du vil ikke bruke mikrobikini, for du er redd for å få dritt i olabuksa. Det er den eneste grunnen til at snakker vi en og en. Ta det piano. Vi snakker en og en her, og det er den eneste grunnen til at... Det eneste grunnen til at jeg ikke bruker mikrobikini er nettopp på den årsaken. Kan jeg ta en vits? Du kan gjøre det. Ja, det er en vits som jeg synes... Det er morsom. Som jeg likte, og den er sendt inn av Morten. Hei, Morten. Hei, Morten. Han jobber i Yahoo. Han skriver... En mann og en kone hadde hyggestund på soverommet sitt i andre etasje. Hey! En mann og en kone, altså, ja, ok. Ja, det skal ikke, trenger ikke være mensaformann for å forstå. Jeg tenker, mann er generell, mens kone, da er du gift, liksom. Ja, ok, men mann har ikke noe annet ord på seg, når selv om han er gift eller bare er en mann. Ekte mann. Husmann er ekte mann, ja. Ja, her står det mann. Ja. En mann og en kone. Vær så snill. En mann og en kode ligger med hverandre. Hva er videre? En mann og en kode. Etter en liten stund. Altså, man brenner, hvis man for eksempel onanerer, så må man alltid brenne det som kommer ut, for ellers så kan det havne i det. Brenne køm? Ja, for ellers så kan Kripos komme og rote i søppel, for eksempel.
Eller gå på renseanlegget nede ved Sjusjøa der, og så hente ut kømmet ditt. Og så... Her kaster du det vanligste søpla. Jeg brenner det, sier jeg. Ja, du brenner det. Jeg har en liten peis, en liten sædepeis som jeg brenner da. Er det biopeis? Ja, det er en biopeis, men jeg har gjort om til sædsaus. Nei, ikke saus, men... Hvorfor ble jeg sånn da? Hvorfor blander du sausen? Hvorfor ble jeg sånn da? Jeg er jo familiefar. Jeg skal ikke snakke sånn. Men det er veldig viktig, altså. Ja, ja, ja. Så ellers så, men, hvis jeg bare jeg ligger i søpla, så kan du hente. Hvis jeg står i døren. Tross for alle disse rollene i norsk politikk vil Grete Knudsen, eller Grete Kausland, som jeg, Tore, trodde var en og samme person fram til sist nevnte døde i 2007, alltid ble husket som hun som lagde helvete for Arbeiderpartiet under valgkampet i 2013. Grete Knudsen er dagens tema i Fleipolini eller Faktorama. Å, herregud. De introene dine er fantastiske. Ja, mange loger tror du det er i Norge? Nei, jeg kommer bare på sånn Goodfellas. Oddfellas. Jeg skjønner jo hva du tenker på Goodfellas-losjen. Ja. Nei, jeg tenker du på Rotary og Lions også som losjen? Ja, det gjør jeg egentlig. Også, Nei, men jeg synes ikke om noe, jeg synes ikke om sabling, eller hva det heter. Du er ikke interessert i å høre på mange losjer. Nei, for jeg vet at du ikke vet. Jeg vet bare at du tror... Hvor mange losjer tror du det er? 8, 10, 12. Jeg tror til det. Sammen med de, jeg tror 10-12 jeg også. Der kan du fortsette stein her. Men det er rart at aldri noe andre enn Rotary. Vi må jo si hva den heter. Ja, hva er det? Skal vi se, flaske på flasken her så står det Grand Fief de la Cormeray. Får to flasker av den. Har dere den? Nei, på baksiden her så står det Grand... Takk for at du fulgte dufttesten. Derfor, altså, jeg legger inn sånne feil for at folk skal skjønne at det ikke er en maskin som sitter og flotter. Ja, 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 ja. Lurt, for det merker jeg. Helt klart at det ikke er. Dette er false.